Ja, vi er i Nord-Rogaland. Nærmere bestemt en liten kilometer sør for Kopervik, som er kommunesenteret på Karmøy. Og det er veldig idyllisk her i dag. Litt kaldt. Og rett bak meg her så har jeg en badestrand som benyttes ivrig om sommeren av de som bor her. En novemberkveld i 1942 så var det mye mer dramatisk her. Fire britiske bombefly som hadde sluppet synkeminer i Karmsundet, som går like forbi her, de ble beskutt fra tyske bakkestyrker, artilleri. Og ett av flyene ble truffet av en sporløsgranat og eksploderte rett nord for her som jeg står nå. Og vrakrester, de ble spredd akkurat i dette området. Fire unge britiske mannskaper mellom 22 og 27 år, de ga denne kvelden sitt liv for den freden som vi skulle få 3 år senere. Og rett på siden av meg her, så står der en bronseplakett som er satt opp til minne om disse fire unge som ga livet sitt. Jeg skal prøve å informere litt mer rundt det som skjedde. Omtrent slik kan det ha sett ut da fire bombefly av typen Handley Page Hampton tok av fra flyplassen ved byen Vik i Skottland denne novemberkvelden i 1942. Klokken var 6 på ettermiddagen. Oppdraget var å slippe synkeminer i skipsleden nord for Karmøy og Haugesund. Handley Page Hampton er et tomotors mellomstort britisk bombefly brukt i første del av andre verdenskrig. Flyene tilhørte Royal Air Force 144. skvadron. Denne flytypen har en besetning på fire, der pilot, navigatør, radiooperatør og skytter. Etter avgangen setter de kursen nordøstover mot norskekysten og har halvannen times flytur over Nordsjøen foran seg. Karmsundet mellom Karmøy og fastlandet er starten på seilingsleden langs norskekysten. Den er og har vært hovedskipsleden siden man begynte med skipsfart langs vår værharde kyst. Under krigen benyttet tyskerne denne leden for å frakte krigsutstyr og soldater nordover i Norge. Den ble også brukt til å frakte jernmalm fra Narvik til Tyskland. Der ble malmen til stål, som igjen ble brukt til alle former for krigsmateriell. Seilingsleden var dermed livsviktig for okkupasjonsmakten å holde intakt. Og igjen like viktig å prøve å sabotere for motstandsfronten og våre allierte. Det var et slikt tokt de fire britiske bombeflyene var på denne novemberkvelden i 1942. Der oppdraget altså var å slippe synkeminer i skipsleden nord for Haugesund og Karmøy. Etter angivelig å ha droppet minelasten på planlagt sted, setter bombeflyet vi her omtaler kursen sørover Karmsundet, mellom Haugesund og Karmøy. Flyene er nå observert av tyske vaktposter, og i det vårt bombefly er ved stedet der Karmsund bro går i dag, blir de beskutt av en tysk antiluftskytsstilling. Flyet blir truffet, men ikke alvorlig skadet. Bombeflyet fortsetter i lav høyde videre sørover Karmsundet, mot Kopervik. Neste antiluftskytsstilling rett nord for Kopervik er også alarmert. Og i det flyet kommer inn i lav høyde over skipsleden, beskyttes det igjen. Denne gangen får tyskerne inn flere fulltreffere med sporløsgranater, og flyet tar fyr.
Øyenvitner forteller at flyet, som nå så ut som en ildkule, fortsatte en drøy kilometer før det krasjer i en bergnad ved Russneset. Her eksploderer flyet og nærmest pulveriseres når det treffer bakken. På dette idylliske bildet fra 1959 ser vi stedet der tragedien utspant seg i 1942. Kommunesenteret i Karmøy, Kopervik, ses i bakgrunnen. Ved punkt 1 var den tyske luftvernstillingen som skjøt ned flyet plassert. Punkt 2, Russneset, der det skadeskutte og brennende flyet traff bakken. Punkt 3, Solstrand barnehjem. Her ble taket antent av brennende flybensin. Heldigvis ble brannen raskt slukket, og ingen av barna på hjemmet kom til skade. Punkt 4, Torvika. Her er det en lun og liten badestrand i dag, men på denne novemberkvelden i 1942 haglet det med flydeler her. Begge motorene på flyet havnet her og knuste et sjøhus som stod der. Punkt 5. På denne haugen som ligger 300-400 meter fra Russneset fant man både vrakdeler fra flyet og kroppsdeler av mannskapet. Det var kun levninger fra tre av mannskapet som ble funnet. Den fjerde, regner man med, landet i sjøen og ble aldri funnet. I september 2017 ble det i forbindelse med at det var 75 år siden hendelsen fant sted, holdt en minneseremoni i Torvika ved et minnesmerke etter de fire som omkom. Seremonien ble arrangert av Kopervik og Omegn Historielag, og seks engelske familiemedlemmer etter de omkomne var til stede under markeringen. Karmøy kommune ved ordfører Jarle Nilsen og Kopervik og Omegn Historielag ved Svein Munkejord deltok med taler og bekransning av minnesmerket. Elever fra Stokkastrand skole leste dikt, og skolekorpset bidro med musikk. Minnemarkeringen ble avsluttet ved at «Ja, vi elsker» ble sunget. På tross av mange forsøk, både fra engelsk og norsk side, har det ikke vært mulig å finne ut hvor de tre som ble funnet er gravlagt. Tidsvitner har fortalt at området ble avsperret kort i dette nedskytningen, og at tyskerne var nøye med å samle inn rester som identifikasjonspapirer og viktige flydeler som ble funnet. Også de tre omkomne som ble funnet tok tyskerne seg av. Noen av tidsvitnene mener at de ble fraktet til Haugesund og gravlagt der, mens andre mener at de ble fraktet til Stavanger.